instrument først og fremst som godt, og som praktisk å spille på som barnespill. Så noe må vi gjøre på utsida for å få det funksjonelt og greit, men estetikken får vi se hva vi rekker. Du, det her emnet, det bare vanlig handelsstål, firkant, stål 8-8. Noen bruker 6-6, men jeg liker best med å jobbe med 8-8. Helt alminnelig handelsvare, ikke noe hokus pokus med det. Nå får dere en emne, så der setter jeg bare midt på. Men jeg bare prøver meg sånn. Det ble jo en grei markering. Det første er jernet fremme, så bare setter jeg ned en på siden. Nå har jeg en markering som ser greit. Så nå ser dere at den markeringen er utrolig grei. Så nå har jeg ikke brukt det her før, men må slå litt godt ned. Bare så dere ser i hvert fall den markeringen da. Så det er veldig viktig å treffe midt på. Det er alt for kaldt, det skal være med det opp igjen. Men poenget er at kanskje en kan hjelpe å sikte litt, en kan holde, gi litt råd om vi skal den veien, sånn, og så begynne å slå fra ene siden. Og slå seg halvveis igjennom og snu. Men sett et lite merke først. Så snur den igjen. Ja, sånn. Vil du holde den oppå det holdet der, sånn? Gjennombrudd. Ja. Men jeg begynner nå å smi ut den ene armen da. Så på sånn måtelig vellykket hold. Godt nok, og kan jobbe videre med det. Jeg skal ta høggene av, for jeg vil ikke ha den lange bidden å jobbe med. Sånn. Begynn å jobbe innenfra og strekk utover. Så skal den ikke bli spiss, men den skal være litt kona begge veier. Litt i grann. Vi begynner liksom å nærme seg litt. Det er sånn en type arm vi skal ha. Og når vi får de to like delene, så kommer litt grann finpussing rundt holdet og sånn, og så blir det bøyeprosessen. Prøver. Ja, vent litt. Ja. Åpne opp. Der. Litt for kaldt. Ja. Så kan vi se på hvordan det ser ut. Den der, det er en luring som et gammelt skipsvart lagde for meg. Brant det ut i en stålplate. Og selv denne leisten her da. Og det er sånn avslutning, så tar vi og bøyer til rundt den med litt kraftig god tang. Sånn skal vi prøve å få finne det holdene da. Vent litt. Jep. Der ja. Opp, stopp. Hold. Der. Ja.
Det er bra. Ja, du vet, nå her ligger han jo kilt rundt armene, så nå er det, må vi få den ut. Da kommer nok skvettene mot det her, sånn ja. Vi prøver nå. Det er ikke så lett å se det her, ser du, for det er det blotte øyet. Og da blir det I forhold til fjøra at den ikke treffer helt beint, rett og slett? Nei, ja, egentlig. Ja, for det, altså, man må treffe begge knivveggene på samme punkt. Ja. På samme... For hvis du får de, som jeg sa, hvis du får de liggende sånn, så vil fjøra få to punkter. Ja. Sittet. Nå er vi I gang med å file opp instrumentet til å bli et godt instrument. Og hele poenget det som skjer kun inni de armene, og samspillet mellom innsida av armene og fjøra. Og det der hele hemmeligheten I instrumentet ligger. Hva som på utsida av denne ramma, det helt uvesentlig, kun estetikk og praktisk anliggende. Musikken, eller altså kvaliteten I instrumentet, ligger I samspillet mellom de her armene og fjøra som beveger seg mellom. Og armene blir filt som en knivegg inne på innsida, altså det som fjøra ligger imot. Og de knivveggene må ligge helt parallelt opp gjennom hele armene, og fjøra skal ende midt mellom de to knivveggene. Og da ser samspillet ved at fjøra bryter de her knivveggene, samtidig som vi har en luftstrøm fra munnen da, som blåser gjennom dette her. Og den presisjonen der, det helt avgjørende for kvaliteten på instrumentet. Hvis de to knivveggene ligger en 10 millimeter forskjøvet fra hverandre, så vil fjøra få to brytningspunkt. Den vil først bryte på den ene, og så vil den bryte på den andre. Og så vil det supp. Og da vil du få et upresist instrument. Så til slutt så skal fjøra lages, og nå kjører vi med testfjøra I den fasen vi nå, bare for å se at den ligger sånn måtelig, og så lager vi fjøra til å ligge tett, veldig tett inntil de armene, sånn at det nesten ikke luft imellom. Du skal bare se så vidt de striper lys imellom armen og fjøra. Og jeg pleier å se et sigarettpapir, men det nesten for mye. Altså det skal bare skimte lys imellom, og så stramt og tett skal det være, og så skal den da være plassert helt midt imellom de her to knivveggene på armen. Det her faktisk Biltema sitt kjøddsagblad for håndsag, sånn håndsag. De så lange som sånn og breie som sånn. Så skjærer de her ut med en tynn kutteskive på en drill. Risser altså en kileformet form, og så skjærer det på frihånd. Å finne et emne som minst mulig arbeid på. Det emnet ser fint ut, men da må jeg skjære det av sånn. Så da føler vi her et emne som passer. Han fyller ut, så nå skal han file det ned, og så det sitter helt 100. Det så vidt, skal nesten ikke se lys gjennom her. Og så skal den har fått forma si, og den stram imellom her, så skal han lage en knivvegg på den. File begge sider på den,
sånn at det blir en knivegg, og de blir faktisk skarpe, for det her er jo fjørstål, og de blir skarpe som kniver, de egentlig. Så da kan det bli litt blod på fingrene, mange ganger filt med plaster på, teip, fordi at det blir så skarpt. Men nå skal jeg bøye den, nå skal jeg lage denne krullen og det. Så er det sånn at når jeg varmer, så varmer jeg i tuppen av det blå. Det er der det er mest effekt. Så jeg begynner nå med å lage en krull. Sånn, slik er den krullen. Når krullen vender ene veien, så bretter jeg fjøret opp andre veien. Motsatt vei. Krullen går den veien, og 90 grader den veien. Så bøyer han litt mer enn 90 grader. Så vidt bikker over 90 grader. Så må jeg prøve å etter hvert få rettet det opp og få... Og så en eller annen merkelig grunn så har jeg sett det gamle gjorde en ekstra liten bøy på toppen. Aner ikke hvorfor, men tradisjoner skal en ikke kimse med. Så de gamle gjorde det, så kan vel jeg gjøre det. En liten sånn brekk på toppen. Så skal vi se. Så posisjonen på den nå er at den stikker fram sånn, som det, og så skal altså den sitte klin stramt hele veien. Takk. Så da får vi prøve den igjen, men det var kanskje litt mye. Det var litt rett. En til. Sånn, ja. Så skal vi ta siste finjusteringer, kan vi se. Skal vi prøve? Det er alltid kjempespennende å ta et instrument i munnen første gang og så se, ble det noe? Ikke gøy da? Denne siste innstillingen må faktisk jeg gjøre, fordi at det har noe med... Det krever noen år, i hvert fall noen måneder eller noen erfaring med å kunne gjøre det, og prøve å hente ut det som er mulig av det instrumentet. Så det betyr at jeg må sitte med hvert instrument og fikle det til, og så ser de og følger med, eller og prøve å forstå ideen av hva de holder på med.